Stadig færre av oss har råd til å kjøpe egen bostad. Nå vil SV starte en ny prisregulert bostadmarknad. Og i Oslo vil Unge Høyre skrote samarbeidet med FRP og heller gå til Miljøpartiet De Grønne. Men først, nye tal fra SSB viser at delen av nordmenn som eier sin egen bostad går ned. Nedgangen er størst blant de med dårligst råd, kunne vi lese i Aftenposten i går. Og nå har de i SV kommet med nye forslag. Det tek rett og slett til orde for å innføre prisregulerte bostader i Norge igjen. Audun Lysbakken, leder i SV, hvordan skal denne nye bostadmarknaden din fungere? Vi mener det er på tide at Norge får en boligpolitikk. Det har vi ikke i dag, og konsekvensen av det er alvorlig. Mange kommer ikke inn på markedet. I flere av byene våre så kan du være i full jobb, ha en full inntekt, likevel ikke råd til å skaffe deg en bolig, og gjeldsnivået til husholdningen er historisk høyt. Det er en løsning på det, er at Norge gjør det som veldig mange andre land i Europa allerede har, nemlig bygger ut en, det du kan si, kaller en tredje boligsektor, en ikke-kommersiell boligsektor. Da kan vi for eksempel gjøre sånn som danskene, de har noe som kalles allmenne boliger. Cirka en femtedel av danskene bor i allmenne boliger. Det er altså boliger som er regulert gjennom en egen lov, som bygges ut gjennom egne boligselskaper, og der man kan da leie til gunstigere betingelser i lang tid. Hvem er det som skal få lov til å bo i disse boligene? Nei, det kan være boliger. De allmenne boligene i Danmark er et alternativ for folk i ulike livsfaser, unge og eldre, folk som rett og slett stiller seg på venteliste der, i stedet for å søke seg ut på det kommersielle eiermarkedet. Og det vil jo for eksempel være et alternativ som gjør at yngre folk ikke trenger å jage ut på eiermarkedet med en gang, men kan vente lenger. Hvem er det som skal betale for bygging og vedlikehold og drift av disse bostadene? Det man gjør i Danmark, og for så vidt også i flere andre europeiske land, er jo at det for eksempel er regler som gjør at det offentlige kan kreve at en viss andel av boliger som bygges ut i nye prosjekter, for eksempel, er allmenne. Og det som vil være gevinsten ved dette, vil være en Bare for å avklare det, det er altså utbyggerne som skal ta kostnaden? Det kan være ulike modeller for det. Det kan også være en offentlig innsats i dette. Dette vil være en vinn-vinn-situasjon, skal man huske på, fordi at du vil både skape et alternativ for mange som ikke har noe annet alternativ enn det utrygge kommersielle leiemarkedet i dag, og samtidig vil vi, hvis vi unngår det som er virkeligheten i Norge i dag, nemlig at alle må inn i boligmarkedet samtidig, at det blir trengsel ved inngangen, så å si, så vil vi kunne bidra til, sammen med mange andre tiltak vi også foreslår, å dempe prispresset. Dermed vinner alle. Mari Holm Lønseth, bostadpolitisk talsperson i Høyre. Alle kommer til å vinne på SV sitt forslag her. Hva tenker du? Nei, det er jo ikke noe overraskelse egentlig at når SV lanserer boligpolitikk, så handler det egentlig om mer statlig styring eller om mer skatt. Dette er egentlig å gå tilbake til det regulerte boligmarkedet som vi hadde i Norge på 1970-tallet. Da stod folk i lange boligkøer, boligtilbudet var dårligere, og folk betalte svart for boligen sin under bordet. Det er jo det som også er realiteten i det landet der SV ser til, nemlig Danmark. Der de har de her allmenne boligene, så har man også et problem med at man betaler svart under bordet for boligene. Jeg er enig. Det blir et svart marked her. Men skal huske på, altså nå høres det ut på Høyre som om vi har et kjempebra fungerende boligmarked i Norge. Nå må altså de som styrer landet våkne opp og si at de har jo ingen boligpolitikk. Altså, vi har en veldig alvorlig situasjon der du altså kan ha full jobb og likevel ikke har råd til å skaffe deg en bolig, der veldig mange er utlevert til utryggheten i det kommersielle leiemarkedet, og der vi altså har et gjeldsnivå som er fryktelig høyt, og som er en trussel mot den økonomiske stabiliteten i Norge over tid. Og så er altså svaret bare å være mot alle forslag, mens realiteten er at regjeringen har ingen boligpolitikk, de har ingen løsninger på dette, det er bare å la det skure og gå. Mari Holm Lønseth, er det et problem at færre enn mindre andel enn før eier sin egen bostad? Ja, det mener jeg at det er noe vi
absolutt skal ta på alvor. Vi har jo et mål om å sørge for at flest mulig også har muligheten til å eie sin egen bolig hvis de har det. Men det er viktig det å huske å nå på. Det målet? Ja, noe vi gjør for det er å gjøre det raskere, enklere og billigere å bygge boliger. Jeg er helt uenig med Lysbakken i at regjeringen ikke har en boligpolitikk. Tvert imot, det er nesten 80% av oss som bor i en bolig vi eier selv. De fleste klarer i løpet av noen års sparing å komme seg inn på boligmarkedet på egen hånd, men samtidig så har vi også løftet det boligsosiale arbeidet, som gjør at mange flere har fått muligheten til å kjøpe sin egen bolig, selv om de har lav inntekt nå. Så det fungerer ganske greit i dag? Ja, det fungerer ganske greit i dag, men jeg sier ikke at jobben er gjort. Jeg mener at det er fortsatt mye vi er nødt til å gjøre, men det som kjennetegner SV er at de er jo ikke for et eneste forslag som ville ha gjort det billigere for vanlige folk å komme seg inn på boligmarkedet. De er også for at det skal være dyrere, høyere byggekostnader. Og så sitter Lysbakken der og er veldig bekymret for gjeldsveksten, men en av løsningene til SV er jo å pøse inn mer kredit inn i markedet for noen få grupper som ville ha ført til at boligprisene gikk opp, men enda verre at folk påtok seg mer gjeld enn de kan betjene. Og det har vi faktisk ikke råd til i en tid hvor rentene går opp. Da må vi heller fortsette å bruke markedet som sørger for at nesten 80% av oss også bor i en bolig vi eier selv. Men Lysbakken, hvis 20% av oss cirka skal få billigere bostader, må ikke resten av oss da betale mer? De som eier er jo i dag kraftig subsidiert i det norske systemet, fordi at det er så store skattemessige fordeler ved å eie, så det er de som står utenfor som taper, som ikke får del i dette. Men et viktig mål ved å bygge ut en ikke-kommersiell boligsektor er å dempe prispresset i det vanlige eiermarkedet. Men nå sier jo Lønseth at det motsatte kommer til å skje. Ja, men det er feil. Altså, vi har jo fasit. Vi vet hvordan det norske boligmarkedet fungerer, og for veldig mange mennesker fungerer det ikke. Og for vårt samfunn så betyr det en uakseptabelt høy gjeldsgrad, så det Lønseth sitter og forsvarer her er et system som alle kan se ikke fungerer, og så lanserer vi et alternativ og man gjerne diskuterer det, det er ikke sikkert at våre forslag er perfekte, problemet med norsk høyre side er at de har ikke noe alternativ, det bare fortsetter sånn som man har fortsatt i årevis, og vi ser at det fører til en uakseptabelt høy prisvekst og at mange stenges ute. Det norske boligmarkedet har blitt en forskjellsmaskin, og så sa jeg i sted at alle ville vinne, det er jo ikke helt sant, for det er klart at med vår politikk så vil de som bruker bolig som spekulasjonsobjekt, de vil tappe. Og det er jammen bra, for i dag har vi altså et system som fungerer sånn at svære investeringer fra de rikeste i Norge styres inn i eiendom og bolig, i stedet for å skape arbeidsplasser. Hvis du skal gjøre noe med priserne i boligmarkedet som gjør det at alle faktisk har muligheten til å kjøpe sin egen bolig hvis de ønsker det, så må man faktisk gjøre noe med tilbudssida. Det handler om å få byggekostnadene ned, få byggetakten opp, og fortsette de forenklingene som man gjør. Det er altså helt feil at vi ikke har en aktiv boligpolitikk. Hadde vi ikke hatt det, så hadde vi ikke hatt så høy eierandel som vi har. Jeg sier at vi er ikke fornøyd med at det er sånn som det er i dag. Derfor så fortsetter vi det arbeidet som nettopp skal føre til at flere kommer seg inn på boligmarkedet i fremtiden. Men jeg må bare si en ting til, at det en av løsningene til SV er også som kommer frem er jo å øke beskatninger på bolig, og noe man har tatt ordet for er at det skal dempe prispresset. Men spørsmålet mitt til SV egentlig er hvor høy må boligskatten være i Bygde-Norge for at man skal ta av prisveksten i Oslo når SV sitt eget byråd ikke klarer å regulere nok boliger der? Ja, for det ønsker rett og slett å bruke eiendomsskatten til å regulere og sekundærbolig, altså boliger som man leier ut. Ja, vi ønsker at den skal se på muligheter for å øke skatten betydelig på sekundærbolig. I Oslo for eksempel så nærmer vi oss nå en situasjon hvor hver femte bolig er en sekundærbolig, altså at den eies av noen som allerede eier andre boliger. Og vi kan ikke ha en situasjon hvor noen kan eie mange boliger før veldig mange andre får eie sin første. Og så er dette med å bygge så ut raskere. Så sekundærbolig kan skattlegges ganske mye mer. Å bygge ut raskere, det hadde vært en god idé hvis regjeringen gjorde mer for å få det til, men det naivt å tro at det vil være hele løsningen. Derfor så må vi, som mange boligbyggelag ber om, bygge ikke kommersielle boliger. Vi må sørge for flere leie til eieordninger. Vi må sørge for at fellesskapet kan gå inn og hjelpe til med for eksempel å eie en del av boligen for folk som ikke har egenkapital. Det er mange ting som kan gjøres for å få fart i en mer rettferdig boligpolitikk. Men høyresiden i Norge vil jo ikke gjøre det, fordi de alltid har vært mest opptatt av de som har privilegier fra før. Vi forventer å se om SV sin versjon for å reformere bostadmarknaden kan settes ut i livet. Det blir vel ikke under denne regjeringen i alle fall, for jeg tør oss på. Takk, Audun Lysbakken og Mari Holm Lønseth.